Jeg tror det vanskelig å se hvor stor betydning det har, og hvor store prosjekter vi snakker om. Dette I verdens målestokk. Det ting som ingen har gjort før, og at det mulig å gjøre I Hadsel, og at det mulig å gjøre I Harstad, egentlig mye større enn vi klarer å se I dag, tror jeg. Man har sett bilder, og man har sett på tegning, men man klarer ikke å se først hvor stort det egentlig og hvor enormt det faktisk blir, så det blir utrolig tøft å se når det kommer. Jeg får litt gåsehud når jeg tenker på det. Fra å se ting fra tegnebrettet, fra å begynne å planlegge ting til å faktisk se det ferdig, det alltid en stor ting, og det artig, rett og slett. Og så det jo veldig spennende at dette skjer I Nord-Norge, at verdens desidert største stålkonstruksjon som fraktet sånn, så dette kommer til lokalt I Nord-Norge og designet og initiativene ligger lokalt I Nord-Norge. Jeg tenker at vi har vært med på noe stort. Vi veldig takknemlig overfor Nordlaks at vi ble valgt som leverandør av det her, og jeg føler at vi har bygd opp en stor kompetanse I bedriften, og at det har gjort en god jobb, og jeg føler meg ganske sikker på at det her vil fungere.